Man tänker att såna voksne Lego-fans, de sitter och stänger sig inne i kottet sitt, i kjelleren sin. De sitter alene och håller på med en leke för barn liksom, men det är bara tull. Jeg likte å bygge Lego, men det ganske vanlig å slutte med det når man blir litt eldre og tenker at man kan holde på med det her og leke. Så man begynner å studere, så har man ikke penger, og så kjøper ikke foreldrene dine Lego til deg lenger, for de synes det har blitt for stor, og så har man ikke plass, og så slutter man med det. Men jeg tror du var ferdig med å studere, og så plutselig har man masse penger igjen. Så det var jo... Jeg var jo den typen som gikk litt sånn, snek meg inn i lektøysbutikker og tittet på de utstillingene de hadde der, og snek med meg en katalog uten at noen så på og sånn. Så det var Lego X-Wingen dukte opp i butikkene, så gikk jeg og siklet på den del ganger, før jeg til slutt bare sa til meg selv at nei, nå må du holde opp med deg tull her, du jo voksen, du kan gjøre hva du vil, du må bare kjøpe den X-Wingen, hvis ikke jeg kjøpte den. Jeg tror det var en del av vennene våre som på en måte ikke nødvendigvis visste at oss var engasjert i Lego sånn, før det. Det begynte vel egentlig med at oss fant den her på Lego Store i Liverpool. Mm. Så var på tur der, og da... Så det var jo egentlig det begynte med, tror jeg. At oss bare så den. Den var tøff. Og at den var tøff. Og så tenkte oss, ja, hvis du skal ha den på toppen av kaka, så kan oss liksom ikke ha roser og silkebånd ellers på kaka. Så da ble det å bestille en halv Lego-kake. Mm. Med Lego-brikker i marsipan. Spiselige Lego-brikker. Spiselige. De var gode, faktisk. Mm. Ja. Jeg husker hun som lagde kaka av sneiken, for jeg var sånn helt enkel, hvit marsipan, Lego-klosser i mange farger, og så den på toppen, men hun sneik inn i en etasje der det stod love i Lego-brikker. Ja, stemmer det. Det hadde ikke jeg bedt om, for å si sånn. Nei. Måtte vel ha noe som var litt mer romantisk enn bare Lego-brikker. Ja, kanskje, ja. Å gi oss en Lego-gave, da. Det var stilig. Og så at det faktisk foregår et bryllup i den gaven, eller på den gaven, det, ja. Med, i Lego, det var stilig. Det var stilig. Og det var jo det første den store byggegreia jeg og du gjorde sammen. Ja. Husker du hvor lang tid vi brukte på det? Nei, det tok litt tid. Det tok på en måte en vikku, fordi at vi fikk aldri liksom tid til å sitte ned mer enn en time, enn en halv time av gangen, liksom. Den var gammel. Ja. Fordelen med unger som har bygd Lego er jo at man har jo mye Lego, da. Så den har jo jeg erobret som min egen nå. De gjør jo ikke krav på den selv, så jeg får jo håpe de ikke gjør det heller om en 10-årstid. Da kan jeg i hvert fall ikke garantere at de får en sin egen, da. Men... Noe Lego skal de alltid få med seg. Det er jo litt varierende iver i familien da, i forhold til den Lego-byggingen. Han eldste, han slenger seg med når han hjemme. Da har han flyttet ut for å studere, så det er ikke så ofte han her. Gubben blir aldri med og bygger. Det har frabedt seg. Hans Jørgen med under tvang, og Marte er veldig ofte med. Hun synes det er moro å være med og sitte og pusle.
Mor og faren min lurte jo på om jeg hadde blitt gæren, rett og slett. Og det her kunne jo ikke være normalt at voksne drev og bygde Lego. Men når jeg da kunne vise en sånn videosnutt da, fra noe større treff i Danmark og sånn, så var det sånn, hei, dette her er jo normalt, dette er det mange som gjør. Faren min har alltid sagt at forsikringsverdien hos meg har ligget i Lego, ikke andre verdisaker. Så, på godt og vondt. Hvor hjelmen hans? Hjelmen hans? Nei, jeg vet ikke. Det ikke sikkert den her, for den kan ligge i usortert Lego enda, den da. Vil du først bare kjøpe liksom, sånne blå sånne kasser med bare klosser? Men det fant jeg jo fort ut at det kommer nok så veldig langt med, for da fikk man jo bare regnbuefargede kreasjoner, som akkurat sånn som barn holder på med, så det var liksom ikke helt det jeg ville gjøre da. Så da begynte jeg å kjøpe en sånn creator set i stedet, for de har jo mye klosser i samme farge og litt mer plater og sånn, så man trenger å begynne å gjøre mer interessante ting. Når du først begynner å kjøpe set, så går det jo galt veien, så da tok det jo litt av ganske fort. Så begynte jeg fort å kjøpe alt mulig rart av set, og alle disse deilige klossene som kommer inn i setene, og alt mulig rart man kan bruke det til. Jeg hadde jo en toroms leilighet når jeg begynte med dette her, og det tok jo ikke så veldig lang tid før det var rimelig fullt med Lego overalt der. Det var litt sånn hauger med Lego i stua. Ja, det er jo ikke noe forskjellig her da. Vi fant jo til hvert ut at vi måtte, eller vi hadde jo tenkt det uansett da, kjøpe noe større. Så har jo kommet oss over i rekkehus, men det tok jo ikke så veldig lang tid før det var fullt med Lego her heller. Det hjelper jo egentlig ingenting. Man må bare fortsette å kjøpe større og større. Ja, det er jo en egen sånn greie som noen har skrevet, som er som det kommer til et punkt i sorteringen hvor du bare «buy a bigger house». Så det bare det er ikke plass lenger. Så vi får se, vi blir ikke nødvendigvis boende her i all evighet heller. Må vel over i noe enda større etter hvert. Så det er noen flere nummer enere her. Ja, se her er nummer en. Vi må ha dem i riktig rekkefølge, vet du. Nå må du vente. Ja, nå må du la de ligge så lenge, altså, sånn at ikke noe blir bort for oss. Thank you.
var ikke noe... Litt. Nei, der har du den. Ja, men da tror jeg ikke det var for deg. Da har jeg kanskje gitt den for mye. Hvorfor kan vi ikke sette juletreet? Men du, når du driver og tar deler her nå, bygger andre ting, så plutselig så mangler det noe, altså. Jeg lurer om den din eller min. Da kan den din. Den din. Akkurat sånn har ikke jeg også. Sånn. Ja, for jeg har jo tre. Ja, men det kan hende du trenger tre, eller så kan det hende det noe ekstra deler. Ups! Jeg kjører for fort. Det den. Var det den? Hallo. Jeg må se ordentlig på tegninga. Jeg må det. Jeg må se ordentlig på tegninga. Det sånne vanskelige tegninger. Da kan jeg bygge den der, da. Jeg vil ta den. Men Sigmund, jeg har ikke bygd en ting. Ok. Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Opp med nesa di. Sånn. Skal vi se. Den ligger sånn. Der har vi den. Vet du hva? Da er vi ferdig med første boka, tror jeg, Martha. Åh, se her er den som Hans Jørgen bygde. Det var det jeg sa. De pinnene, de skulle stå mellom der. Hans Jørgen har ikke bygd karusellen ordentlig. Martha, hva har jeg sagt til deg for du lå å åpne de posene? Nei. Husker du nå hvorfor du ikke får åpne de posene? Nå kan det hende vi må leite veldig mye etter de delene, altså. Nå tror jeg det datt litt på gulvet overalt. Martha, jeg valgte å kaste Legoen ut til deg. Bare legge de her under treet. Ja, men Martha og Orna, skjønner hun, skulle jo ha pakker. Vi ville ha pakker. Vi må legge her. Men se, vi har finnet... Se her! Nei, vel, jeg tar dem som du vil. Men, se her, bildet av karusellen. Bildet... Den er jo fryktelig svær. Ja, men se, de pålene skal være der. Ja, det skal de. Ja, jeg sa det. Nå får vi sette min pålene etterpå. Oi, Maria, se her er dama. Nå er jo demontert hele tiden. Se, nissemor har... Men hva kan man sette lyset på glasset? Ja, de er sånn mellomblå. Ok. Så prosjektet som holdt over nesten et halvt år, da er det litt verre. Mens nå så er det jo ganske små prosjekter. Da, jeg vil si noen ting om hvor lenge det her var i parten, at den kommer til å stå her. Håper ikke litt lenge som forrige gang. Det er greit å kunne ha et sted å invitere andre og ha mat og sånt på. Uten å være helt fordelen. Nei. Sånn tull. Alle vi inviterer vet at jeg er en gale til Lego, så det spiller noe. Ja, det er en poeng. Litt sånn ut. Finest et for deg. Jeg får slett ut.